Velkommen. Vi skal nå se på prosentvis endring og begrepet prosentpoeng. La oss først begynne med et eksempel. Vi tenker oss en kar som selger moreller. Et år øker han prisen på en kurv med moreller fra 35 kroner til 40 kroner. Spørsmålet er hvor mange prosent øker prisen med. For å finne ut det, så må vi finne hva endringen er i pris. Så vi må finne ut hva endringen er. Og endringen er det den kostet etter prisendringen, altså i dette tilfellet 40 kroner. Så trekker vi fra det den kostet før, 35 kroner. Og da får vi en differanse på 5 kroner. Så prisen har endret seg med 5 kroner. Den har økt med 5 kroner. For å finne ut den prosentvise endringen, så tar vi endringen, 5 kroner, og deler på det den kostet i utgangspunktet, nemlig 35 kroner. Hvis vi regner ut dette, så skal vi få 0,143, og det tilsvarer da 14,3% i prisøkning. Altså ønsker vi å finne ut prosentvis endring, så tar vi endring og dele på utgangspunkt, altså det det kostet utgangspunktet, så ganger vi med 100. Da får vi prisøkningen, eller prisnedgangen, i prosent. Prosentpoeng er et annet begrep som vi ofte hører i forbindelse med valgsendinger. Vi kan tenke oss at et politisk parti øker oppslutningen med 3 prosentpoeng. For eksempel så gikk et politisk parti fra 30% og opp til 33% oppslutning. Dette er en økning på 3 prosentpoeng. 3 prosentpoeng. Men det er ikke økningen i prosent, fordi når vi ser at endringen, den er på 3 prosent, da bruker vi formelen fra forrige eksempel, mens utgangspunktet, det var 30%. Og hvis vi regner ut det, så får vi 0,1. Da blir det mindre, så får vi 10% økning. Så hvis et politisk parti går fra 30% til 33% oppslutning, så øker det med 3 prosentpoeng i oppslutning. Men den prosentvise økningen, altså økningen i prosent, det er faktisk 10%. Så det er en viktig forskjell å være klar over.